Dette er Norge. Og her snakker vi jo norsk, ikke sant? Og så her oppe snakker vi litt samisk, og så er det noen som snakker kvensk borti her sånn. Og så snakker de litt sånn urdu og innvandrerspråk da, det er her kanskje og der, og litt sånn rundt omkring. Men så er det ett språk som de bare snakker her, i Mandal. Og det er 80 år gammelt språk, og det heter smoj. Og da er det ikke så veldig mange som snakker det lenger, men du kan altså fortsatt, du kan fortsatt gå inn i en butikk og si en løpse i øbr og en skaffle med sub. Ja. Og så skjønner de hva du mener. Vil du ha en kort løpse? Ai. Var det bra, eller? Ai, ai, du må ikke det. Hæ? Du kommer det. Åja, oh, akkurat. Okay. Ja. For oss gennem geht, du vet, stik det er næsseren, for oss gennem geht med gamecapperen også. Det må tektes. Det må tektes, det er bra, da forstår du det. Jeg skjønte ingenting. Hva er småspråk? Ja, småspråk er en måte som mandalitten kommuniserte på. Ja. Er det et fullstendig språk? Ja, det vil jeg si, at det er et språk. Ja, til en viss grad så er det et språk. Det er en vridning av mandalsdialekten, som blir vridd og vrengt på etter visse strategier. Så for meg for eksempel så er det dobbelt vanskelig, fordi det i utgangspunkt er en dialekt jeg ikke kan, og den i tillegg er vridd og vrengt på. Ja, det kan du si. Altså, hva er koden til språket? Hemmeligheten. Ja? Det går jo i korthet ut på å forandre på ordene, altså bytte stavelsene. Ok. Vri og vrenge på siste stavelsen og beholde først og omvendt. Ok. Ja, hvor har det startet? Ja, nå står vi på kommunebrygga, eller fiskebrygga. Ja. Det var trolig på fiskebrygga at smoj oppstod en gang på begynnelsen av 1900-tallet. De lokale fiskehandlerne solgte fisk til mandalittene, og da var det greit med et eget kodespråk. De hadde et ordtak den gangen som hette å dysne nøbben. Dysne nøbben? Dysne nøbben, ja. Og det betyr å snyde bønnen. Ja, det var ikke noe mer sympatisk enn det, altså. Nei, nei, nei. Det var noe imellom fiskehandlerne. Ja. På 20-tallet kom de første drosjebilene til Mandal, og holdeplassen lå på fiskebrygga. Det kunne ofte bli lenge mellom hver drosjetur, og sjåførene plukket etter hvert opp fiskehandlernes smoj. Det brukte de flittig til baksnakking. Hvem var det gikk utover? Det var kvinnfolkene. Det var veldig ofte kvinnfolkene, og det er de da også. Og kommenterer kvinnfolkene når de gikk forbi. Og... Hva ble sagt? Var det kroppsformen? Ja, det var jo mye det da. Ja. Ja, det var mye Espo Støbrand og Ife Neiban. Og, og det er da? Og det er de fine brøstene og flotte beinene og akkurat, brede røver. Ja. Det er et baksnakkerspråk. Ja, det kan du godt si. Det er derfor ikke det helt storeint i de litt finere familiene å snakke smøy, fordi at det ble jo litt drittslenging og litt kommentering, og både positivt og negativt. Smøyen hadde sin storhetstid i mellomkrigsårene, og da spredte den seg rundt i Mandal. Byens bankansatte kunne kommentere kundene i ro og fred, og byens idrettslag hadde en stor fordel når de konkurrerte utenbys. Men aller verst gikk det nok utover tyskerne. Når tyskerne kom til byen under krigen, så når de hadde vært der i stund, så lærte de seg jo etter hvert en del norsk. Ja. Men småspråket, det fant de aldri jo da. Så småspråket kunne være deres, og det ville ingen klare å... Nei, de klarte ikke det, og når gudene stod og prekte sammen under krigen, og det nærmet seg noen tyskere, så slo de rett over på småy for at ikke de skulle skjønne det. Så det ble nyttig under krigen, rett og slett? Ja, det ble brukt under krigen. De færreste i Mandal snakker som de gjorde på fiskebrygga for snart 100 år siden. Men noen ganske få mandalitter behersker det fortsatt, og de bruker smøy på gamlemåten til å baksnakke folk som kommer uten bys fra. Du nevner man redd med gæsjøen, er ikke du? Jeg kan ikke, jeg tror han er fra Øyben, jeg tror det er fra Nettland. Muskelrøf, men ny for løkra. Veldig ny for løkra. Voldsom ny for løkra, ja. Og dibde dilde nøtt, ør i nyttra. Hva det betyr det? Røy i trøyne, ja. Men Hanne Gram Simonsen, er smøy et ordentlig språk? Ja, jeg synes vi kan si det. Du mener det? Jeg mener det. Hvis vi sier at et språk har en grammatikk og et ordforråd, så er grammatikken til smøy helt lik norsk. Ja. Men den har et ordforråd som skiller seg så mye fra norsk at det faktisk ikke er forståelig fra normale språkbrukere, og det er jo meningen. Ja, så da vil du si at det er et selvstendig språk? Ja, jeg synes vi kan si det. Hvis du tenker deg de der barnespråkene som vi alle bruker, altså B-språk, som for øvrig er utbredt på veldig mange språk da. Kabandubusene bakkebebe B-språbogebe. Det blir kabanjebei. Altså, du klarer å skjønne det fordi du hører... Fordi det er så lett, altså det er så veldig, veldig lite som forandres. Men hvis du forandrer mye, som du gjør i Bela, og som du gjør enda mer i små, hvis du bytter om to ganger, for eksempel, så er det vanskeligere, og da krever det mye mer å avkode det. Ja. Nå setter den ned og analyserer det, og så videre. Ja, det er det.
Så derfor står det som selvstendig språk. Ja, men vi kan si det. Ja, da har vi en oppfordring til dere der hjemme. Da er det bare å lage sitt eget språk, reis ned til Mandal og ta igjen hvis det blir baksnakket med smøy.